3-0-0. Og det betyr starten på et nytt år. Året er 2009. Det er oppsynsår. Det betyr at jeg skal jobbe hardt, streve mye, så oppnår jeg det jeg vil. Lykke til i 2009. Lykke til i 2009. 2009. PR-kott, takk. PR-kott. Jeg ønsker deg alt vel. Godt nytt år, gutta. Gå nytt år, Isaac. Gutta. Godt nytt år. Drit fin! Det var faktisk fin! Åh, fett! Hvor kan jeg kjøre den opp? Åh, den er det! Jeg ser dette, så er det ikke jeg. Åh, er det noe lyst? Ja, nei. Jeg ønsker dere alt vel i 2009. 2009, nytt år, nye muligheter. Ok. Skål! Nyttårsforsett. Nei, nyttårsforsett. Hva er det du skriver på nyttårsaft da? Hva er det du skriver på i 2009? Trene vær. Ja, hør dere. Trene vær. Konge, nå tenker vi bildet. Nyttårsaft av 2009, klokka er 0-0-0-0. 2 eller 3, over og ut.